kanonballturnering med SPRL. Så se etter morsomme kostymer og kreative ting på banen. Folk lager show, heier på hverandre og kjemper det. Ja, er det høy konkurransefaktor der ute? Ja. Det er det. Vi har vunnet én kamp, så det er vi fornøyd med. Jeg ser det er mange som har kledd seg ut. Hva betyr det? Jeg tror det bare er åpent for at man kan gjøre litt ekstra ut av det, hvis man vil. Vi er jo revisorer, så vi kjører rimelig plaint. Hvor mange lag er det her i dag? Jeg aner ikke. Mange. Det er veldig gøy i alle fall. Mye samhold og mye artig. Og ja, det er sånn lagånd. Det er mye sprell i alle fall, med sauleiting og babyballfanging og i det hele tatt. Er det bare kanonball som spilles her? Det samme, bare kanonball. Men vi er nå her, vi har det gøy. Ja, vi har vært på et par kamper, og det har gått helt strålende. Vi har koset oss og hatt det veldig artig. Hvor mange forskjellige lag er det her? Jeg tror det er 25. En god blanding. Jeg synes det er en veldig gøy sammenkomst av masse forskjellige folk. Altså, det er bare om å spille av det gøy. Vi har tapt to kamper, men vi har det kjempegøy. Er dette en årlig greie? Jeg tror det, er det. Ja. Det er første gang jeg er med, så jeg er ikke helt sikker. Neida, vi er mest engasjert i hvert fall, det tror jeg. Vi lager mest bråk. Og så håper vi spiller litt fjøslukt også. Har dere spilt i dag? Ja, vi har spilt to kamper. Vunnet alle. Vi var bedre enn på trening, bare så det er sagt. Og så forhåper vi kommer til finalen. Er det gøy å kle seg ut som en sau? Jo da. Han har ikke noe valg. Hvem sin idé var det? Jentens idé. Frem til det er litt i lag, tror jeg. Vi matcher litt andre lager fra Humana. De er bare litt andre dyr enn oss. Hvorfor klær folk seg ut i dag? For å vise at vi er engasjert og livlig arbeidsgjeng. Vi kan være barnslig vi også, selv om vi jobber i helse. Ja, vi kommer fra Humana. Vil du si noen ord? De kjøpte rasen her. De er jævlig ulydige. Hvem sin idé var det å klære seg ut som klovn? Jeg vet faktisk ikke. Jeg har hatt det i alle år. Jeg har vært klovn da, ja. Hvor mange år har dere gjort dette? Vi er med fjerde året på det her. Vi var ikke med i fjor, men vi var med tre år tidligere. Ja. Hvordan er det? Kjempeartig. Mye sprell. Hva er det morsomste med dette? Kle seg ut. Få lov til å bli unge igjen. Det er veldig artig. Det er et artig arrangement som vi har vært med på i flere år nå. Ja, hvor mange år har dette vært? Jeg vet ikke hvor mange år de har hatt det, men vi har vært med på det i 3-4 år, tror jeg. Vi er bare en gjeng med gode venninne. Har dere vunnet noe i dag? Ja da, vi vant første kampen. Det gikk veldig bra. Men så har det gått litt opp og ned, men vi stiller med bra innsats. Hva er det som er gøy med denne sporten? Det er veldig artig, for det er veldig sånn tilfeldig egentlig, hvem som vinner, vil jeg si. Det går jo litt på om man har spilt kanonball før og sånn her, da. Men det er egentlig bare sykt gøy, og folk kler seg ut og gjør noe ut av det da. Så det er litt gøy.